Jeg orker ikke fyrir at høyre folk sia postjene. Tog at det fullkomlig av videnhøyt. Postjene, tei, det kan ikke øyta, det øyta iverhøver ikke. Postjernar, tær. Postjernar, nu kommer postjernar, tær. Postjernar. Nu vil jeg postjer av akkurat være. Postjernar, tær. Postjernar i år. Postjernar i år. Fløyrtal. Kvittea. Ja, som grunn som jævl. Det er ikke åt jævl. Det er øyne jævl. Jævlene tei. Det er ikke her vi sagt at det er jævlene i fløyre år, nei, det er jævlene 8 år. Kvita øyne fløyrtal, jo tog at det er så nekva det er, oi jævla halkene, altså jævlene, her er jo nekva det er, og det samme av påskon, tror ikke for det er. Det tog at det er komplekst, det er et tisse, og tiss, det er altså, og bunte. Tog er det lukka som tei, tog det er hatt. Tea tilsammans er tea. Postjen er teer. Men postjene tei, tar risti høtti, altså. Folk, altså, som annars er kløkt og hever lært bei ditt og datten, og er rettelig vel vidande kløkt postjene, altså, jeg er ikke svird. Postjene. Altså, ser man bedre vi også andre år, falskjene tei. Hvordan er det det, og i hverfall? Folk. Ja, hvordan er det postjer? Hvordan er det postjer i hverfall? Da er det postjer, da er det ikke påsk. Da er det postjer. Postjer, hva kjenner det? Hva fortjener postjer? Det er kvenkjen. Postjenar tær. Øynar postjer, akkurat som øynar konur. Konurnar tær, postjenar tær. Jævlene tei. Øyne jævl. Jævlene tei. Her sørst du til at te oppfører seg lukka som folk til dømes. Folk. Jævl. Jævlene. Folkene. Men postjenar. Og det er altså det øyneste som det øyter. Det er hva det øyter. Det øyter ikke annet enn postjer og postjernar. Og postjene er altså dundrand for kjærst. Det er åtta muntlig hvert å komme fra. Det er åtta muntlig hvert å fra. At her som det sier at ja, men du måste vira dialektene og alt det der, nå det gjør slett ikke. Ikke utan det er nekka gildt, utan det er tålelige moner, altså, men det at folk gjør alt til eller et eller annet, og alt maler for fullstendig for bakka, det har vi ånga respekt for det. Det er ikke dialekt som jeg har respekt for det. Men nu sitter jeg akkurat hittet en film om Joarbygd. Og her har jeg det gamle tåsa. Bater. Nei, ikke det. Det sier bater. Ja. Og forskjellige sår. Det sier vitt. Men har jo onker år, det sier ikke vitt, det sier vitt. Og andre ting. Det har vi respekt for det. Men ta det er fullstendig, ta det mal som er ferdig for det bakka, og så hva skal vi teste det sammen. Og ikke annet. Og folk som sier postjene, det burde helt kort høylande gongt, altså. Alvrat oss. Høylande deier. Det er ikke hoksa en malslig tanke i løyven. Jeg kan ikke trykke hva det her var. Alvrat oss.
postjenar tær, få tær i høtte, og la meg ikke høre det etter. Jeg heter jeg da. Jeg tåser man om dialekt, så det nuanser, lutler moner. Ja. Men tåser man om havnamal, så det ikke en dialekt til forfattlemal. Til forfattlemal, det mal som smokka. Havnamal ikke en dialekt av føreskon. Havnamal skräpa. Du vet det. Det ikke nok det at jeg sier at havnamal en dialekt av føreskon. I røvrig. Det er omgått veri helt. Og når dialekter av føreskon til til dømes norranmale au, i stedet for å, og lengt a, i stedet for å, og vitt, i stedet for vitt, og annars little ting. Men til at folk djevist at gjøre mon av og endingen, og i kvørfallet, kvønnfallet, det ikke dialekt av førskon, det forfall. Det her malet dett. Her malet dett. Og de må simpelthen læres av tåse. Og så du at som vi sier postene, det ikke dialekt av førskon. Det simpelthen til at det bort. Det målslige bort. Og det kan ikke kalles en dialekt av førskon av målslige bortur. Nei.